en skål for han, ja. Så tilbake nå i full vigør. Skål. Den MR-undersøkelsen viser en større svulst. Det kan ikke kureres. Kan man gifte seg innan operasjonen? Hva skal vi si til barnen? Ingenting. Jeg klarer ikke dette alene. Du må hjelpe meg. Jeg pleier å si at man skal gi barn 10% mer håp enn det man selv har. Skulle det virkelig en dødsdom til for at du skulle våkne og sette deg selv til side og så plutselig gjøre alt riktig? Nå som uansett alt er over!